Attention, messieurs, dames. De av dere som regelmessig besøker mitt lille etablissement, vet at vi huser så vel celebriteter som politikere blant våre ellers så dyrebare gjester. Og jeg ville selvfølgelig aldri drømme om å forstyrre deres private sfære ved å presentere dem. Men i aften kan jeg ikke motstå fristelsen. Iblant oss har vi nemlig et av de menneskene jeg beundrer mest. Et menneske som har skapt noe unikt, og som gleder oss alle ved sin generøsitet. Ikke bare hun har tenkt å presentere deg. Ja, jeg har øre, Marie! Monsieur Dam, la oss utbringe en skål for et eksepsjonelt menneske. Den store Zaza! Det var det bryllupet. Sasa? Ja. De? Ja. Er de artist? Ja. Nei. Hva? Jo. Nei. Jo. Nei. Nei. Nei, nei, nei. Dessuten har jeg trukket meg tilbake. Det var bare noe forbigående. En slags bigeskjeft, kan man nesten si. Jeg er sikker på at Sasa vil beære oss alle med en liten sang. Og tusen takk, Jacqueline, men jeg har trukket meg tilbake fra det offentlige liv. Nå er jeg bare mor. Mor? Har du tatt skrittet helt ut? Det hadde da sikkert vært festlig å høre dem synge, ikke sant, det var... Sitt! Marie? Åh, jeg ber deg, Zaza, en liten sang. Vi aksepterer kun et ja. Vær så snill, Albert! Kanskje det er litt greit å gjøre det, da, mamma. Kanskje du kan holde det? Hallo, gutter! Jacqueline, dette skal du få igjen. Går vi for en høy syn? Går det for en lav ass, tenker jeg. Merci! Hilfoa! Stopp! Jeg vil gjerne få dedisere denne sangen til en person som betyr noe helt spesielt for meg. Til min kjære Ann, som snart vil bli vår svigerdatter. Ja! Maestro! Er det deg? Takk for sist. Jeg trodde det ble sent. Du kom deg vel hjem til. Du, gi meg en... Nei, vet du hva vi gjør som vi pleier? Her er en liten sang. Nostalgisk og unik. Jeg lærte denne sang som ganske liten pike. Jeg lærte denne sang høyt på min mammas kne. Og hun lærte denne sang høyt på sin mammas kne. Og hennes mamma lærte den høyt på sin mammas kne, og så videre, og så videre, og så videre. Så får dere slektstavler og lysestaker og suppeboller til 12 etterpå. Og hvis din mamma sang den for deg, så syng den her med meg. Vår beste tid er nå. Det liv du har er ingen evighet. Din beste tid er nå. Hva morgendagen gir, hvem vet, hvem vet, hvem. Så hold på hvert sekund. Ta med all kjærlighet som du kan få. Det skjer i denne stund. Husk at vår beste tid er nå, er nå, er nå. Det skjer i denne stund.
messetid er nå, er nå, er nå.